Innimellom så har man litt større hull i veggen, og det er ikke noe problem å fikse, sånn som det hullet her. Det her er ikke krise i det hele tatt, det er ganske lett å reparere. Det du trenger til et hull som dette her, så trenger du sparkelkniver, skjøteteip, tapetkniv, sparkelmasse, og så trenger du faktisk en liten bit med gips. For det er veldig viktig at du erstatter da det hullet med en ny bit gips. Det som er viktig her er at hullet trengs å være litt større. Du trenger å få vekk all bøsset, så bare stikk fingeren inn sånn. Gjør på den måten der. Så tar du den lille biten man har. Hva er til ekstra? Så lager man en liten form, og da liker jeg å lage dem ganske dråpeformet, eller buet, eller den formen du egentlig ønsker, og ikke rett. Hvis du har rette kanter, så vil øyet ditt fange opp rette kanter, og du vil se den lappen, altså se den skaden mye tydeligere enn hvis du gjør sånn som vi gjør her nå. Så skjærer man ut den lille den biten. Her er det viktig bare å ha den her så fin som mulig. Formen har ikke så veldig mye å si, men akkurat sånn som det passer. Så legger jeg den over hullet, på den måten her. Så tar jeg blyant, og så skriverer jeg rundt, sånn at jeg får markert hvor jeg skal skjære. Neste trinn her er å skjære ut langs streken. Og her er det viktig da å ha en skarp kniv. Dra den litt rundt her. Her bør du skjære flere ganger med kniven i det samme sporet, sånn at det kommer lett ut, for at hvis du da slår den her nå inn, så vil du da også gjøre at hullet på baksiden blir enda større, og det vil du unngå. Så heller bruk den lille ekstra 5 minutter på å skjære hele tiden, og bruk en god skarp kniv. Gips er ganske enkelt å skjære, så det er bare å dandere dette her, sånn at det er helt strøkkent. Sånn, nå har vi fått skjært ut alt det, så tar første dyr, altså bare ta og passe på at det ser ut som den passer veldig, veldig godt. Ikke noe problem at den er litt romslig, det går fint. Her er det et par ting du kan gjøre for å passe på at ikke den lille biten her bare raser inn i veggen, for det er alltid hullrom inn i veggen. Er det ikke hullrom, så vil du heller ikke få et sånt hull som dette her. Men det man kan gjøre er at da har man en liten listebit som sånn dette her. Du kan trene den inn gjennom hullet. Dra den litt over. Sende den ned. Sånn at du har like mye på begge sider. Så kan du skru med en skrudrill. Her er det også viktig da at du passer på at skruen også kommer under overflaten. Så den kommer ganske dypt inn. Så setter man en ny skru, enda en skru på toppen. Sånn. Der er det nå totalt solid. Så når jeg da bruker den lille lappen som jeg har her, så vet jeg at den kan ikke gå noen annen vei. Da kan man sette en skru midt i her for å holde lappen. Enkelt og greit, og jobben ferdig. Men så har jeg en ny en. Hvis du da ikke har den der lille listebiten, sånn. Da kan vi gjøre en ting som er litt sånn spesielt. Da bruker man den samme typen armeringsteipen som man har allerede kjøpt. Setter den over hullet på den måten her. Skjæra. Du kan ta den for eksempel der. La den være ganske romslig, den er ganske langt ut på hver side. Det du gjør nå er at du tar den lille lappen, så presser du den inn. Og her er det litt viktig å passe på at disse her ikke forsvinner inn i veggen. Og da, det vil også at dere skal gjøre at du skal ha den lappen litt under overflaten. Kanskje en millimeter eller to. Nå vet jeg at teipen er på baksiden av den lappen, og den går ikke lenger inn. Sånn. Når du har den ferdig der, så tar man litt mer teip. Legger over hullet. Det blir en fantastisk sterk lapp. Så det man gjør nå, er at man da friserer litt av den teipen rundt på utsida. Her er det viktig at ikke du skjærer for dypt inn i papiret eller inn i veggen, for ellers så blir det laget spor, og det er vanskelig å bli kvitt.
Det som gjenstår nå å sparkle. Her også det veldig, veldig, veldig viktig at du ser at her det masse sånne små bobler. Det luft fra produksjonen. Det skal bort. Så her må du bearbeide dette her. Jobbe. Til du får knust alle de luftboblene. Og legge på rikelig med sparkel. Sånn at når dette krymper i morgen, så kan jeg slipe litt over med slipepapir. Og så legger vi på enda et strøk. Og så vi ferdig.